Hallo og velkommen tilbake til Hildurianya. Yay! Jeg er her i lagret mitt. Jeg har endelig fått rett texture pack på. Det tok litt tid. Ting er merkelig. Jeg har blitt vant til at det ikke er texture. Eller at det er texture, men den standard texturen, og så plutselig er alt litt annerledes. Men det går fint. I dag så tenkte jeg at vi skulle ta og fikse leiligheten, sånn at vi etter hvert kan få villagerer hit. Jeg har bare plukket med meg litt sånn random ting. Vi må sikkert hente mer etter hvert, men vi begynner med Furnace, tenker jeg. De er ikke så veldig store, der er leilighetene deres. Men vi kan... Åh, det var en kiste. Jeg trodde det var en sånn crafting table. Men de kan i alle fall få litt. De kan... Ikke hvor man kan ha bord hen her inne, for... Det er litt trangt. Skal vi bare sette et lite bord her, sånn? Ja. Skal vi se. Sånn. Jeg liker ikke å fjerne sverdet. Skal ta og spise, sånn at jeg ikke begynner å sult mens jeg holder på. Sånn. Det ser litt merkelig ut. Vi er ikke ferdige da. Men ja, de her har litt større plass. Jeg tenker de kan ha kjøkken... kråa si her inne. Så ettersom de er to, for så vidt de var vel to der oppå, de kan ha et litt større bord. Sånn. Så kan de ha en benk der. Skal vi ha den i vanlig wood? Ja. Jeg tror det er jo det de er vant til. Det er stakkars villagerne. Vil ikke gå så alt for langt bort ifra det de er vant til seg å begynne med. Nå går det litt i ert med gulvet, da, men det hadde jeg ikke tenkt på. Ja, ja. Det er vel ikke sånn, jeg vet ikke helt hva de skal ha her. De kunne ha fått en liten sofa eller noe sånt, kanskje? Og her tenker jeg kanskje et bord her. Kjøkkenet. Her sånn. Hva vi skal gjøre med denne lille kroa? Den var litt mørk og skummel i tillegg. Vi kunne ha tatt av den igjen, da. Skal vi gjøre det? Den får en blokk mindre å røre på seg. Men, ja. Oi. Jeg er ikke vant til å bruke datamus når jeg spiller Minecraft. Det vet dere vel. Fra før av, men jeg er jo håpløs når det kommer til sånt. Jeg bruker vanligvis touchpadden når jeg spiller Minecraft. Det er ikke så veldig proft, men ja. Så når jeg spiller inn da, så tvinger jeg meg selv til å bruke datamus, og da ja, blir det litt merkelig, men det går fint. De her har stor plass. De har også jord til vegga, skal vi se. Nei, det var en hole. Det var en spade. La oss bare ta og fjerne det litt sånn kjapt. Sånn. Mye bedre. En gang. De her. Kunne ha et lite bord her, og så kjøkken her. De kan til og med få to furnacer. Sånn. Og så bord. For hvis de får et bord her, sånn, så kan de ha en liten sofakrok her. Har vi noe mer? Vi må også gjøre sånn. Gjorde vi det til de førre? Det husker jeg faktisk ikke helt. Kan gå og sjekke. Jeg tror det var her. Ah, da fikk ikke... Noe bor i hele tatt, da. Jeg vet
Det der var litt tungvint måte å gjøre det på, mammaen også. Sånn. De her kan jeg egentlig ikke gi noe sånn mer. De kunne ha fått en stol her sånn. Det er det eneste egentlig. Men de her, de kunne ha fått en liten sofa. Kanskje til og med et lite sofabord. Ja. De her, de kunne også få en liten sofa. Og de her vet jeg ærlig talt ikke helt. De kan få en benk imellom her sånn, som de kan sette på. Jeg har heller ikke tatt det igjen, alt her sånn, ser jeg. Men jeg tror ikke det er så nøye. Det kan vi gjøre etter at de eventuelt har flyttet inn. Skal vi se, det var spruce dør jeg hadde her. Så den her er vel egentlig ferdig, skal vi ikke se det. Mens de tre andre, de trenger sofa. Ja, det har vært rett vei. Jeg ble litt usikker. Så det er lenge siden jeg har spilt Minecraft. Litt sånn uvant og sånn. Har vi bricks? Det har vi. Da kan vi ordne sofa til det. For det ser litt ut som tøy. I alle fall i den vanlige teksturen. Om det gjør det i den her. Jo da, det ser veldig behagelig ut å sette på en sånn. Sånn der. Og så ja, de kan egentlig få sånn stein slabs til bord. Jeg tror ikke vi trenger så mange bord, for jeg tror ikke alle sammen har plass til det. Her er kjøkkenet. Skal vi se. Det blir litt kult når det blir villagere her da. Det blir litt mer liv. Altså, hønene bidrar jo med litt liv, dem også, men ja, de er litt plagsomme også. Så gjør sånn. Kunne man nesten hadde en TV, men ja. TV er liksom ikke helt sånn den stilen man kanskje går etter. Her kunne det være en stol. Kan det være en stol her også? Kan de egentlig sette og snakke? Vi later som at villagerne selvfølgelig kan sette seg. De her kan... Oi, den var ikke en så stor, jeg tenkte sånn. De kan få en ganske stor sofa. De her er veldig sånn sosiale og sånn her, kan vi si. Så de har veldig ofte villager-kompiser på besøk. Fordi at de har den største sofaen. De må ha en liten benk, sånn. Vi kan ta bort den. Oi. Øksa mi borte. Sånn. Så må vi ha litt mer lys. For det må være trygt for dem å være her. Ja, det ser vel greit ut. Åh, det var dere automatiske hoppinga. Det plager meg litt. Må bare se litt hvordan jeg henger opp et ekstra lys her. Her har vi et lys på gulvet. Det ser litt sånn uproft ut. Sånn. Skal vi ha et her også? Ja. Jeg vil liksom ikke at de skal bli oppspist, så ja. Om man går litt sånn berserk med lysene, er ikke så nye, tenker jeg. Sånn. Det er det mer eller mindre ferdig. Nei, vi sparer dem der til neste. For vi har enda en plass der det skal være leiligheter. Et annet spørsmål er, skal vi ha fakla der også? Det ser litt sånn overkill ut det også, men hvorfor ikke? Så jeg har hørt at det har kommet isbjørner og sånn der i Minecraft. Jeg har enda ikke sett noen isbjørner. Jeg vet ikke helt hvordan, om de er i vanlig snøbioma, eller
om de også er andre plasser. Sånn, ja, og eventuelt om de bare finnes i dere snøbiomet som er med fjell og sånn. For i så fall, da er det jo vanskeligere å finne dem, sant? Her kan vi se. Vi kan ta orange-trucken her. Og så kan de ha et lite bord her. For da kan de ha en sofa her. Sånn. Og så et bord. Sånn. De trenger ikke større bord enn det her. Så kunne de hatt det kiste på hver ende. Tror dere ikke det? Og så... Oi. Kan vi ordne slabs. Og så trenger vi også noen sånne her. Bare tar og ordner litt flere, fordi at vi skal ha bord og andre plasser. Så hvorfor ikke? Sånn. Ser det rart ut? Kanskje. Men det betyr at hvis det blir krise, så kan de sette her og etter. Ikke vet. Eller så kan de jo gjøre som folk flest, bare sette i sofaen og spise. Men jeg synes det er litt sånn ufint det, da. Her kan vi ha der, og så... Jeg tror ikke de får plass til noen sofa, men de kan få et lite bord. Her sånn. Oi. De kunne hatt en minisofa her, da. Skal vi gi dem det? Ja, vi gjør det. Oh my god, jeg skulle ha tatt fram øksa. Det tok litt tid, men den også. Sånn. Så her. Oh, her er det tre stykker som skal bo, tydeligvis. Da kunne man ordne... På den forrige plassen så hadde vi vel kjøkken sånn. Så tok vi jo tett deg an der. Tingen er at det er ikke så veldig praktisk med en sånn der krok, fordi at det blir helt lys i den. Så gjør sånn. Kanskje, men... Fremdeles. Her er det også en sånn krok. Vi tar og tette dem igjen, faktisk. Jeg liker ikke å ha sånne mørke kroker i huset. Sånn. Hvorfor er det en sånn der blokk der?